I dag avslutter vi serien som vi har hatt disse siste fire ukene, der vi har tatt utgangspunkt i at et av de mest grunnleggende spørsmålene som vi mennesker stiller oss selv, det er spørsmålet «Hvorfor er jeg her?». Vi har sagt disse ukene at svaret på det spørsmålet i vår levetid, det har mest vært sånn at det er vår egen lykke, komfort og hva som underholder oss, det er hvorfor vi er her. Men så har vi denne våren lært at det holder jo ikke. Ikke bare på grunn av denne taleserien vi har hatt her, også litt andre greier som har skjedd i verden, så har vi sett at det må være noe mer her, noe mer solid, noe som ikke blir veltet av et virus, av permitteringer eller avlysninger. Og så har vi sagt at kristen tro sier at vi alle er her med en hensikt. Vi er sendt, og det heter denne serien. I dag har vi kommet til hva er budskapet vi er sendt med? Hva er det egentlig du som vil følge Jesus får bære med deg? Og til deg som ikke helt vet hva du tror om Jesus, så kan du de neste få minuttene nå forhåpentligvis få et glimt av hva kristen tro faktisk sier til oss alle sammen. En svenske jeg kjenner, han ringte opplysningen, jeg vet ikke helt om det finnes lenger, men og spurte hva det er som skal til for å få komme til himmelen når man dør. Du får bare gjøre så godt du kan, være snill og grei, så kommer du nok til himmelen når du dør, fikk han til svar. Andre har kanskje vokst opp med at kristen trodde egentlig mest å få en lang liste av ting som man skal være motstander av. Som en sa, en kristen er en som går rundt med en nagende frykt for at en eller annen, et eller annet sted, har det morsomt. Men hva er egentlig kjernen? Hva er egentlig budskapet som vi får være sendt med? Jesu første tale, programerklæringen hans, den var veldig kort, og den gikk sånn her. Tiden er inne. Nå har øyeblikket kommet, alle bønner som er bedt, alle mennesker som har lett etter Gud, alle religioner som har prøvd å gi svar, nå har tiden for svaret kommet ut. Og så fortsatte han med en tale som hadde tre punkter. Der lignet Jesus på oss i Philadelphia-kirken. Han sa for det første, Guds rike er kommet nær. Gud er ikke så fjern som du tror. Gud er her, rett ved siden av deg. Ikke et helt annet sted. Gud har kommet nær deg. Så sa Jesus for det andre, vend om, snu deg. Det er så mye fint i livet som vi lar bli ødelagt av det som skader oss, men vi kan snu oss mot han som alt det gode kommer fra. Og det tredje han sa det var, tro på de gode nyhetene, eller evangelium på gresk som det står i bibeloversettelsen. Tenk på det, hvis du ikke har hørt det kristne budskapet som gode nyheter, kanskje du ikke har hørt det samme budskapet som Jesus kom med. Kanskje har det vært noe annet blandet inn i det hvis du ikke har hørt det som gode nyheter. Det skal vi komme tilbake til. For det vi skal gjøre nå, det er å se på disse punktene i talen til Jesus. Guds rike har kommet nær, vend om og tro på de gode nyhetene. Og vi begynner med at Guds rike har kommet nær. Gud er nær noen. Det har vi alltid visst. Men hva med resten? Det er noen som er innenfor, og andre som er utenfor. Noen som mener riktig, og andre som mener feil. Noen som er gode, og andre som bare har hatt en vanskelig barndom, som mine moderne barn er lært opp til å si. Men Jesus han startet altså sin tjeneste med å si at Guds rike har kommet nær. Og da blir jo spørsmålet, nær hvem? Hvor? Det kan vi få vite gjennom å se på hva Jesus gjorde like etter han hadde holdt denne talen. For det står, da han gikk videre, altså Jesus, fikk han se Levi, sønn av Alfeus, sitte på tollboden. Jesus sa til han, følg meg, og han reiste seg og fulgte han. Det som de som var der den gangen skjønte, det var at dette var en skandale. Johannes Markus, han som skrev ned denne historien for disippelen Peter, han var himlet med øynene når Peter fortalte dette. Men vi skjønner det ikke, for vi lever i en annen tid. Men for oss så kunne det kanskje stått, Jesus kom forbi Levi, sønn av Alfeus, som satt og telte opp tyvegodset sitt, eller Levi som satt og fortalte rasistiske vitser, eller i dag Levi som ikke ville vaske hendene sine. For
Tollere, det var de som forrådte landet sitt, folket sitt, troen sin og alt som betydde noe for penger. Og det var en sånn Jesus gikk forbi. Alle som var her den dagen visste at siden Levi satt i en tollbod, så var han en skam for familien sin. Og det var ingen gode mennesker som ville være sammen med han. Men Jesus inviterte. Og Levi han kom og sa, ok, hvor er vi på veien da? Og Jesus svarte, hva med hjem til deg, Levi? Det står, senere var Jesus gjest i huset hans. Og igjen går det litt fort forbi oss, men selv vi moderne mennesker, kulturelt sett er vi ganske sekulariserte, men selv vi sorterer strengt på hvem vi inviterer til å spise middag hjemme hos oss, og hvem vi spiser hos. I det første århundret så betydde det å spise sammen enda mye mer enn for oss. Man ble uren hvis man spiste med feil folk. Vi kan se litt av dette i dag også hvis politikere for eksempel samarbeider med andre politikere vi synes de er for grunnleggende uenige med, så kan man av og til se at man synes at de går for langt, eller i kirkesammenheng så kan det være at man samarbeider med en kirke eller leder som man er uenig med, og så også i dag, i vår tid, så risikerer vi å bli urene på en måte, selv om vi bruker andre ord. Men Jesus, han var tydeligvis ikke så redd for sånt. Han var hos Levi. Han var hos en masse andre mennesker som alle med peiling på moral og religion og Gud ville sagt var fullstendig feil folk. Men det var jo det som var budskapet Jesus kom med og som vi er sendt med. Guds rike har kommet nær alle. Da kommer vi til punkt 2. Vend om. Det ser ut som at vi lett faller i en av to grøfter på om kristen tro utfordrer noe i livet mitt. Den ene grøften, det er når kristne blir redde for alt i livet og sier at alt er skummelt, syndig eller skittent. Den andre grøften, det er når kristen tro blir så liten at den alltid bare er enig med siste taler og meningsmåling. La oss fortsette historien om disse første dagene med Jesus. Han er altså nå gjest hos en landssviker av en stusslig kar, men det skal bli mye verre enn det. For det var ikke bare Jesus og noen av de første disiplene som satt sammen med Levi og tok seg av han i et slags småfellesskap langt ifra. Det står, og mange tollere og syndere var til bords sammen med Jesus og disiplene, for det var mange som fulgte han. Det der, det var ikke bare en middag. Det her, det var en fest. Og det var en fest som jeg som tenåringspappa ikke ville likt at tenåringene mine var på. Dette var feil sted for en som ville være rabbi, bli respektert som lærer. Jesus han måtte ha gått seg bort her, og når han tydeligvis ikke skjønte det selv, så var det andre som var mer enn villige til å opplyse Jesus om at dette var feil, nemlig de religiøse lederne. De hadde allerede for lengst begynt å følge med på alt rundt Jesus, for det var en sånn kraft i ordene han sa, og det gjorde at de måtte følge med. Det står, da de skriftlærde blant fariseerne så at han spiste sammen med syndere og tollere, sa de til disiplene, hvorfor spiser han med tollere og syndere? De sto utenfor, for de ville ikke selv gjøre seg urene med å gå inn på denne festen. Men hver gang noen kom ut derfra, kanskje ikke akkurat for å ta en røyk, men for noe i hvert fall, så var fariseerne på dem. Hva skjer? Har han ingen respekt der inne? Hvorfor er han med disse dårlige folka? Jesus fikk høre at de sto utenfor og skar tenner om han, og det står, Jesus hørte det og sa til dem, det er ikke de friske som trenger lege, men de syke. Tenk, Levi og vennene stoppet midt i en slurk. Hva sa Jesus? Er vi syke? Hva er det å si til en vert? Jesus smilte kanskje. Selvfølgelig er du syk, Levi. Og Levi forsto. Det er noe i oss som er sykt. Det er noe i oss som ødelegger det som er fint. Det er en drivkraft i oss som ikke drar oss mot å bli oss selv på vårt beste, men som heller ødelegger det som er fint. Men Levi, ikke bli fornærmet nå. Hør nå, Jesus fortsatte. Jeg er ikke kommet for å kalle rettferdige, men syndere. Og da var det Peter, Jakob og Andreas, disiplene hans, som stoppet midt i en slurk. Hva sier du, Jesus?
«Vi jo kalt av deg, ikke vi da rettferdige?» Og plutselig der, midt i denne syndige festen, så ble det klart for alle som var der. Ingen av de var rettferdige. Og likevel så var det der Jesus var, likevel var Guds rike kommet nær. Vi trenger å snu oss alle. Og legg merke til den tendensen her. Både da og kanskje i dag så var det sånn at de som var på festen, de var ikke eliten moralsk eller statusmessig. Tollere og syndere, de var sett på som dårlige mennesker moralsk. Disiplene, de var håndverkere fra bygda som sto fjernt fra makten og innflytelsen i samfunnet. Og begge disse gruppene, de aksepterte. Det sant, Jesus, jeg trenger hjelp. Se i nåde til meg. Men de Jesus måtte bruke mye tid på å overbevise om å vende om, det var de fine troende. De som tenkte at de hadde livet sånn ganske greit på stell. Men Guds rike har kommet nær, og vi trenger alle å vende om. For bare da kommer vi til punkt 3, også i denne talen. Så, punkt 3. Tro på de gode nyhetene. Nå skal jeg bli litt utfordrende, kanskje særlig for deg som tenker at du har hørt det før og du kan det kristne budskapet. For jeg tror ikke det var tilfeldig at det var de flinkeste religiøse som syntes det var vanskeligst å innse at de måtte vende om. Det var fordi det to grunnleggende forskjellige måter å forholde seg til Gud på. Den ene å si at Gud gjør litt, og så gjør jeg litt, og så det et slags samarbeid. Kanskje fremstår vi ydmyke og sier at Gud gjør 90% av jobben, så jeg selv, jeg gjør bare 10%. Ja. Men det var ikke det budskapet Jesus kom med, og det ikke det budskapet som vi sendt med. Derfor, like etter festen hos Levi, så talte Jesus til folk, og så sa han noe merkelig. Han sa, «Ingen syr en lapp av ukrympet tøy på et gammelt klesplagg, for da vil den nye lappen rive med seg et stykke av det gamle plagget, og riften blir verre.» Det her har ikke jeg drevet så mye med, skal jeg innrømme, men alle tilhørerne til Jesus, de visste dette her. Ja, klær var dyrt, og man kastet aldri klær. Man bare lappet de, og selvfølgelig skjønner vi det. Ingen som så teite at de tar nye lapper på gamle klær, Jesus. Men hva så? Han fortsatte. Og ingen fyller ny vin i gamle skinnsekker, for da vil vinen sprenge sekkene, og både vinen og sekkene blir ødelagt. Nei, ny vin i nye skinnsekker. Og dette var også noe alle visste. Men Jesus, hvorfor sier du det? Det sånn med Gud også, at troen ikke et lappestykke med det nye fra Gud, som vi legger på vårt eget gamle strev etter å lykkes, men at alt må bli nytt, og ingenting av det gamle, av våre egne prestasjoner, eller for jødene på Jesu tid, deres vellykkethet i å klare å følge loven, hjelper da? Tro heller på de gode nyhetene. Alt av Guds nåde. En av de første som hadde begynt å forstå dette, det var den gamle profeten Jesaja, hundrevis av år før Jesus kom. Jesaja og alle andre, de ventet på at Gud skulle komme og redde dem, og de ventet på at han skulle komme som en mektig ny konge. Derfor ble Jesaja selv sjokkert da Gud viste han kongen som var på vei, og Jesaja måtte forundret fortelle det han så. Han var foraktet, forlatt av mennesker, en mann av smerte, kjent med sykdom, en de skjuler ansiktet for. Han var foraktet, vi regnet han ikke for noe. Snakk om forventningskrasj. Hvem vil ha en sånn helt? Hvorfor Gud? Hvorfor en så elendig konge? Jo, Jesaja forklarte. Sannelig, våre sykdommer tok han. Våre smerter bar han. Vi tenkte, han rammet. Han slått av Gud og plaget. Men han ble såret for våre lovbrudd. Knust for våre synder. Straffen lå på han. Vi fikk fred. Ved hans sår ble vi helbredet. Vi som i alle. For Gud har kommet nær
alle. Gud ber oss alle om å vende om mot han, og da kan vi ta imot de gode nyhetene, som er at fordi Jesus smakte konsekvensene av all menneskelig ondskap, ble knust for våre synder, så trenger ikke vi å gjøre det. Og de gode nyhetene er at dette her er ikke et 50-50 samarbeid, det er ikke et 90-10 samarbeid heller, det er et Gud alene samarbeid. Vi kan bare ta det imot. Og gjør vi det, så blir dette virkelig gode nyheter. Så, vi er sendt med et budskap om at Gud har kommet nær, at alle kan vende om, snu oss mot han, og at vi alle kan ta imot gode nyheter om at denne gaven er gitt oss av Guds nåde alene. Så til slutt, dette er ikke bare gode nyheter for det neste livet. Du er ikke bare sendt med en billett til himmelen når du dør. Nei, dette forandrer alt allerede nå. Da Jesaja hadde sett dette merkelige bildet av denne annerledeskongen, så fikk han se noe annet rart rett etterpå. Og før jeg sier hva han så, så må jeg minne deg om at på Jesajas tid, så var det en tid hvor kollektive fellesskapet, familien, var det viktigste. De fleste barn, de vokste aldri opp til å bli voksne, for det var så høy dødelighet. Stammen måtte stadig ha flere krigere, for hvis nabostammen fikk flest, så kunne din stamme utryddes. Og det var ikke så rart da, at kvinner i stor grad mest ble verdsatt for å føde mange barn. Det var sett på som en stor tragedie på denne tiden å være barnløs. Gi meg barn, ellers dør jeg, sa Rakel i første Mosebok. Tenk hvor rart det da måtte være for Jesaja å si det han så i forlengelsen av de gode nyhetene om annerledeskongen. Han sa, juble du barnløse som ikke fødte. Bryt ut i jubelrop, du som ikke fikk rier, for hun som er forlatt, for flere barn enn hun som har mann, sier Herren. Dette høres jo litt rart ut for oss, men i vår tid hadde Jesaja kanskje sagt, juble du som ikke fikk sving på karrieren din, du som ikke har status, penger og nettverk, du som aldri blir invitert på drømmeseminar i USA, eller som er tynn på vekten og stor på Instagram. Jesaja så at konsekvensene av de gode nyhetene, av kongen som ga seg selv for oss, det er at det vi tror vi er avhengig av for å lykkes, det kan endre seg. Vi blir litt friere fra kravene i kulturen rundt oss. Kvinner i Israel på Jesajas tid uten barn kunne juble, og menn og kvinner i Norge som ikke har lykkes med det som samfunnet måler oss hardest på, kan juble. For livet vårt, det er ikke lenger i hendene på vår egen menneskelige suksess, men på noe mye, mye større. Så vi er sendt med budskap om at Gud er kommet nær, der hvor du og jeg er akkurat nå. Vi oppmuntres til å vende om, og vi tilbys å tro på de gode nyhetene om at dette er gitt oss av Gud.